valgte å gå på bibelskole fordi jeg hadde lyst på et år der jeg kunne bruke tid på troen min. Jeg valgte idrett på Bibelskole Grimstad fordi jeg ville få flere nye venner. Jeg ville utvikle meg flere idretter, og jeg ville få mer kjennskap til hva jeg egentlig tror på. Jeg valgte å gå på Bibelskolen Grimstad fordi jeg ble anbefalt det av andre. Jeg hadde hørt veldig mye positivt om skolen, og hadde veldig mange bra forskjellige linjer å velge mellom. Da. Nå er det 2 år siden jeg begynte på Bibelskolen Grimstad. Nå studerer jeg på Høgskolen i Oslo. Og de 2 årene jeg brukte på BIG har vært utrolig viktig for den jeg er i dag, og for det jeg gjør, og for det jeg ønsker å gjøre videre. Det var ikke naturlig for meg å velge idrett og friluftsliv, egentlig. Men jeg hadde lyst til å prøve noe nytt. Så jeg tok sjansen, og jeg har hatt et helt fantastisk år, så jeg angrer ikke en plass. Blant annet så har vi vært i Nepal, og der hadde vi 5 dager der vi gikk i Himalaya. Og den naturen og det fellesskapet, jeg tror ikke det er noe som slår det. Etter 3 måneder i Bibelskolen i Grimstad så dro vi som team ut til Guayaquil i Ecuador. Og der ble vi kjent med kulturen, vi lærte språket, og vi fikk jobbe med soulshine-arbeid der nede i 5 måneder. Vekst er for deg som ønsker å bli bedre kjent med deg selv. Gjennom naturen, kreativiteten og det gode klassemiljøet tar vi opp de viktige spørsmålene i livet. På Veritas spør vi hva er virkelig sant, fordi at det ikke er verdt å satse livet sitt på løgn. På musikklinjen så sang vi masse i kor og hadde et utrolig godt samvær i klassen. Vi sang masse gospel. Vi fikk prøvd oss i studio. Søk musikklinja på Bibelskolen i Grimstad, for du får vokse som en musiker. Du får være i et skikkelig bra kristenfellesskap, og du får venner som du kommer til å ha for resten av livet. Søk vekst hvis du vil bli bedre kjent med deg selv. Søk Veritas, fordi vi har en tro som er verdt å forsvare. Søk World of Walk hvis du ønsker deg på team, enten Afrika, Asia eller Sør-Amerika. Søk på idrettslinjer på Bibelskolen hvis du kunne tenkt deg sykt mange kjekke turer. Og ikke minst det å bli glad i Bibelen.